ต้องถอดก่อนเอาอันนั้นบริษัทก็ส่งมาเงี้ยพวกเขาปะเอาเดี๋ยวแม่แม่นุ่มไปโอ้ตัดเฮ้ยแต่มาบอกที่อยู่นะทุกอาทิตย์นายโอ้เอาเลยเราก็ต้องไปเรียนเอ็กซ์เซียมไอ้กูเล่นดูเนาะกำลังเดินอ่ะน้องโอ้ยแค่เดินเล็บโอ้ยเย้ฮู้ฟิฟะยัสเลเวลฟล็อกส์ja มาเอาฟาดไปในเฮลเวตที่กรันเนี่ยฮะDen här må jag lagra det klippet här. Please save his soul. Jag har lagrat alla bosskampene så. Det här var ändelig. Den här bossen var ganska. Det var 2 skudd i mellan honom. Så tog den här nog 20. Djurkitta. Ja, vet.
Og ellers er det bra. Et lag til. Jeg hørte deg enig. Men ja, var ikke det sur strømning? Her har du sett den. Jeg så litt av den, ikke alt. Det var morsomt sant. Dæven. Så var det så klart ikke noe våpen her. Jeg ble da nervig. Hva er det han har brukt?